Hejsan sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så håper jeg at dere hører meg. Jeg bruker mikrofonen i dag igjen, og håper at det går fint. Den står på siden min her. Så jeg håper at det går fint, og at jeg slipper å gjøre det om igjen. For da går dette, denne filmen her, holdt jeg på å si, denne videoen her, i vasken uansett. Men uansett, det jeg skal i dag er at, som dere ser på titlen, så skal jeg reviewe den nye foundation til Makeup Mecca. Og deres eye top coat, den er i fargen New Stars, det er den rosegulle. Så jeg kan jo egentlig bare sette i gang, og jeg tenker at jeg primer halve ansiktet mitt, og da skal jeg bruke en glødeprimer som alltid, Honey Do Me Up. Ja. Skal vi se. Og så kommer jeg også til å ta ene siden med Beauty Blender, og andre siden med kost. Sånn. Og så før jeg begynte videoen i dag, så har jeg sprayet meg med en fuktspray fra Nu Skin. Det er deres NAPCA, tror jeg. Moisture Mist, i hvert fall. Og så tenker jeg at jeg skal ta på. Den her er ikke åpnet enda, så jeg vet ikke om jeg får den opp. Men hvis vi... Der, ja. Klarer å få den opp. Den har en sånn dråpeteller. Jeg håper at fargen matcher. Ja. Og at den er i plastikk. Det hadde jeg ikke forventet. Ja, den er i plastikk. Så vi tar egentlig bare noen dråper på den plata her. Skal vi se. Ja. Hvis vi begynner med den, da har jeg rett og slett bare fylt den sånn, og så har jeg bare tømt den igjen da, oppå plata. Og så kan jeg jo begynne med, så da har jeg sånn cirka så mye, og da begynner jeg bare med å påføre. Da påfører jeg bare med beautyblenderen først nå. Og med en gang så ser jeg jo at den er jo dewy. Så det har jo helt rett. Men den er langt ifra drøy bruk. Så her må vi nok ta litt. Skal vi se. Sånn, da har jeg tatt to sånne til. Så håper jeg at det holder i hvert fall. Ja. Holdt jeg på å ta på den siden. Ja, det ser ut som fargen også er ganske greit, så det er bra jobba til Nikita. Fargematch, det er aldri en lett sak, altså. Sånn, så gjør jeg egentlig bare det jeg pleier, og ta over hele. Og så ned på halsen. Den er definitivt en lettdekkende. Jeg vil stå på den. Skal vi se, det sto shake well for use. Det gjorde jeg ikke, men... Det går bra, det så ikke ut som om det hadde skilt seg. Står det light buildable coverage, står det. Så den har jo rett, holdt jeg på å si, den har en light coverage. Men at det går an å bygge den opp da.
Det ser det absolutt ut som at den gjør. Det veldig bra. Jeg har en kvise der. Den ser ut som at den tar det. Men altså, gud, så du. Se på det her, da. Det liker vi. Jeg som har en tørr, sensitiv hud. Jeg liker å få tilbake litt glød i huden min. Nå er jeg på det tredje laget, altså. Skal vi se. Ja, det ser absolutt bra ut. Sånn. Og så kan jeg ta min kost på andre siden. Skal vi se. Dette er forresten en Master Brush i 01. Det er en Kabuki Brush. En veldig, veldig... hva er det heter for noe? Sånn... Veldig tett. Kabuki Brush. Bare et spær. Nå har den faktisk lagt seg i porene mine på denne siden, altså kostesiden. Så, og så har den lagt seg tørt på nesa. Det gjør vel egentlig ikke noe, fordi at der er jeg tørre og søtt, så det... Det får liksom ikke gjort noe med. Ned på halsen. Men den har absolutt lagt seg ganske greit, men jeg tror kanskje at jeg likte bedre beautyblender-siden. Jeg tror det, altså. Og en sånn. Kom på deg. Skal vi se, lag tre. Dette var 18. Altså, den la seg jo absolutt pent. Ja, altså. Så kan du lute litt ut nå. Ja, men jeg synes den her la seg egentlig ganske fint uten at nesa mi, men det får jeg ikke gjort noe med. Uansett. Kanskje jeg setter speilet tilbake igjen da. Sånn. Den her er fra normal til tørr hud, eller for normal til tørr hud, og det er greit, for jeg har en tørr hud akkurat nå. Det er jo greit. Jeg synes jeg likte den her ganske godt, ja, altså. Ja, jeg vil si at jeg likte den. Nå bare går jeg over litt. Med beautyblenderen. Littegrann. Den la seg absolutt veldig fint. Uansett. Men jeg ser at den ble hakket finere på den siden enn på den siden. Nå er det mørkt på den siden da, fordi jeg har kun softbox. Men ja, da skal jeg fikse på det her. Skal vi se. Sånn. Den la seg jo absolutt pent.
på begge sider egentlig. Nei, men jeg likte den her, ja, altså, uten noen ting, og... Ja. Men nå skal jeg egentlig bare gjøre resten, og så kommer jeg tilbake når jeg skal begynne med øynene og den her. Sånn, da skal jeg begynne med øynene, og nå har jeg gjort ferdig alt av huden og brynene. Så dere kan jo ta en liten sneak peek, liten... Ja, en liten titt, og se hvordan det ble. Jeg synes det ble egentlig ganske bra. Altså, den har selvfølgelig lagt seg i porer og sånn, men det er fordi at jeg har ikke brukt en poreprimer. Så det må jeg få skaffe meg, for jeg liker jo ikke den fra Sotys. Jeg så. Men uansett, jeg skal i hvert fall bruke sammen med den, skal jeg bruke Back to Basic Burnt Tones fra Make Up Mecca. Så vi bruker litt Make Up Mecca i dag. Så da begynner jeg rett og slett bare med en stor fluffy børste. Den er fra Master Brush. Og så bare tar jeg den i det lyseste, altså den. Og så bare... Swirly er litt rødt, egentlig. Bare sånn så vi får egentlig bare satt det, og så jobber jeg med den samme i globalen, for den er, det er faktisk urepittelite grann bruntoner i den, selv om det ikke syns i pannen. Sånn, og så bruker jeg, tror jeg, den som heter Heat Stroke, den bruker jeg i globalen. Og så bare, jeg tror jeg lager en veldig enkel look. Sånn her liksom. Jeg bare lager i globalen, sånn. Så litt mer. Sånn, og så tenker jeg at jeg bruker Roasted, den nederste der, i ytre V. Nice. Sånn. Så bare sånn, så bytter jeg kost til en ny fluffy børste, og så, som er ren da, og så bare går jeg over alle harsh lines, harde kanter, sånn, og så vet du, nå blir det spennende. Så tenker jeg rett og slett at jeg må ha en kost, rett og slett. Helst en venen, det hadde jeg ikke. Så da må vi ta en simple wipes. En simple wipe. Og så bare tørke av. Trenger du sniperstokk? For den her er brukt til, hva da, grønn? Tror den er brukt til grønn. Så den, ja, det vil jo ikke se spesielt pent ut da hvis jeg... Tar det opp på den, men ja. Sånn. Da var den sånn høvelig rein, så må jeg vaske den ordentlig etterpå. Sånn. Og det er to faktisk stykker. Og så tenker jeg egentlig at jeg skal... Bare tørke den litt, så da bare drar jeg litt frem og tilbake på hånda mi. Sånn, og hvis du hører stemmer, så er det kjæresten min som prater med noen, sånn. Ja. Så gjør vi egentlig bare litt sånn, legger frem av kosten min, og nå må jeg ha speil. Speil litt nærme. Skal vi se.
Det var egentlig veldig sånn. Kommer dere nærmere også, da. Så kan dere se. Sånn. Skal vi se da. Sånn er det nå foreløpig. Den var jo absolutt pen. Men det virker som at den er veldig gjennomsiktig. Så den er ikke så pigmentert som det jeg kanskje hadde tenkt. Eller som stila sine. Rett og slett bare pakke det inn. Ja, den var rett og slett ikke så pigmentert som de hadde tenkt. Så her må vi faktisk ha en skygge under. Men den var veldig fin, altså. Det er det ikke noe tvil om. Men om jeg kommer til å kjøpe de i de andre fargene, tviler, egentlig. Altså, det er jo gøy å prøve de. Jeg elsker å prøve produkter og lage reviewer om det, da. Selv om dette er min første. Ja, det ser ut som at jeg må ha en skygge under. Så da gjør vi rett og slett sånn at vi tar den heat stroke igjen som jeg brukte i stad. Så rett og slett bare tar jeg på den rene fluffy kosten. Og så bare går jeg over der. Egentlig. Og så ser det også ut som at den smitter nede. At den drar seg ut veldig fort. Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Finne en kost jeg kan bruke nede da. Og faktisk så kjennes det som en svir. Litt, når den tørker nå. Noe som er litt minus. Men jeg tar rett og slett bare hot stroke nede. Skal vi se, den ble litt hard. Sånn. Ja, den svir faktisk. Det er jo litt krise. Den var jo veldig pen, da. Det er ikke noe å si på. Vi tar faktisk litt over. Da bruker jeg warmish. Altså warmish. Ja. Øyenskyggen funket bedre enn den. Men i hvert fall, nå er vi ferdige med øynene, tenker jeg. Og så tar jeg på maskara. Jeg skal bare bruke maskara i dag, fordi det er så mye pes med vipper. Så tar jeg rett og slett bare vipper. Det er den her Isadora Hypoallergenic Volium Mascara. Den som har så sjukt rar kost. Men som gir et ganske sykt resultat. Jeg fikk legendary element. Sånn. Og så ned. Sånn. Og så på leppene tenker jeg at jeg bare bruker
Max sin setting altså i fargen Brave. Sånn. Oi. Ja. Så. Og så kan jeg jo sikkert bruke NYX Lingerie. Over der igjen. Dette er NYX Lingerie Gloss. Altså, det er den beste glossen jeg har vært borti. Den er så myk og creamy og pigmentert. Uansett da. Alt i alt, den her la seg veldig fint. Nå ble det ufokus. La seg veldig fint. Man ser gløden sånn halvveis igjennom. Den der gløden der, det har lagt, men man ser liksom gløden igjennom. Øynene, altså den her, den får faktisk tommel ned, altså, for den var litt vanskelig å jobbe med. Samtidig som den var jo veldig fin, men jeg hadde stila forventninger til den. Noe som kanskje var litt dumt. Men alt i alt, den kommer jeg til å kjøpe i flere farger, og kommer sikkert til å ha den i freelance makeup kit mitt også, når jeg kommer så langt. Så den er absolutt tommel opp. Den her, den får faktisk en... Den får en sånn en, faktisk. Mot mer enn en sånn en. Altså tommel ned. Den var rett og slett ikke sånn som jeg trodde. Ble litt skuffet, egentlig. Selv om den er veldig, veldig fin. Skal vi se. Nei, jeg har litt sånn. Ja, den er veldig fin oppå. I lokka, altså oppå en annen skygge. Så det vil jeg absolutt anbefale å gjøre. Men alt i alt, så ja. Det er liksom trenden man bruker seg landskapet. Egentlig. Så kan vi jo zoome dere litt til bakhet. Sånn. Ja. Jeg håper egentlig at du likte denne videoen. Gjerne gi den en tommel opp. Kommenter under hva du vil se neste gang som vanlig. Og gjerne også abonner og trykk på bjella ved siden av for å få varsler for hver gang jeg legger ut. Og så ses vi egentlig i min neste video.